Kjært barn har mange navn. Det er tida. Jeg surfer på den røde bølgen. Kommunister i lysthuset. Det. Perioden. Babymatpakke. Den røde brigade. Brannbiltid. Arvesynda. Huleborduka. Den røde blomst. Blødningen. Furtemus. Løpetid. Månedagene. Blodsått. Fornøyelsesparken er stengt. Evas forbannelse. Det vanlige. Marilyn Manson. Blodfestivalen. Jeg er kvinne. Jordbæruka. Den herstens greia. Monstermage. Årsak. Hønefoss. Tante Rød. Straffeuka. Røde Niagara Falls. Hurpeuka. Øvelse i mord. Den tiden av måneden. Lekeplassen er nymalt. Den uken. Underlivet er stengt for vedlikehold. Nissen lurer i trusa. Jentesyken. Den røde fare. Rød uke. Jeg er ikke gravid. Tøff periode. Russerne rasler med sablene. Det passer ikke. Hunderfossen. Har fått det i postkassen. Blodstrupmoen er på besøk. Syndefloden. Vanlig grunn. Jeg blør.